Å lage seg hverdagsglede høres kanskje komplisert ut, men det er det ikke. Heller tvert imot. Faktisk er 5 konkrete grep det som skal til. Disse grepene bygger på en rekke studier, hvor de ved gjennomgang av forskningslitteratur fant frem til de 5 viktigste elementene for økt hverdagsglede. Hverdagsglede er 5 enkle grep for å forandre hverdagen sin. Det er ting som vi egentlig kan fra før. Går du på kurs i hverdagsglede, så blir du minnet på at du kan gjøre disse 5 grepene i din egen hverdag. Selve hverdagsgledens 5 har jo vokst ut av forskning, så vi vet at dette er temaer som har effekt, eller aktiviteter som gir glede til mennesker flest. Og så vet vi jo også at tiltak som dette, som har vært forsket mye på før, har effekter som på linje med antidepressiva. Det finnes både enkeltstudier og etter hvert også en rekke metaanalyser, så disse typer tiltakene, de har effekt. Disse temaene henger jo sammen med sunne og viktige aktiviteter som har vært viktige for menneskeheten gjennom hele menneskehetens historie. Det er jo fokus nettopp på grunnleggende menneskelige behov, og det å få tilfredsstilt sånne behov, som det å være, ikke sant, knyttet til andre mennesker, eller være i aktivitet, eller lære å utvikle seg, det gir glede. Resultatet i dag, her i 2020, er at vi har utdannet nå 180 kursledere i hverdagsglede. Det betyr at de kan holde da kurs ute i frisklivssentralene ute i kommunene. Det betyr også at tilbudet i dag er tilgjengelig i 55 kommuner rundt i landet. Fortsett å lære. Juhu! Det er så ærefullt og så utrolig stas. Husk at du er den som kan forandre livet ditt og hverdagen din. Heia deg, og lykke til!